Marie Pedersen, jeg er fra Yndyr. Jeg er snart 19 år og jobber hos Novasi i ett år. Man finner jo på en måte på jakt. Det er jo ikke bestandig at man treffer så bra, men når man først treffer, så er det jo kjempegøy. Oskarsund er jo den første og eneste som er bygd kun for å være opplæringsfartøy til skolen. Ja, vi bor i lag alle sammen på basen. Det er jo det som er liksom en fordel til å bo der man jobber. Er man på jobb, så er man veldig i jobbmodus hele denne uka. Du får en veldig sånn tilhørighet til anlegget og plassen og fisken og alt egentlig.